Thomas Andersen, på søndag så skal du møte gamle lagkamerater fra Alta her på Gjøvik stadion. Hva tenker du om det? Det blir forhåpentligvis veldig artig. Du har jo sett Alta et par kamper I år, og hvis jeg skjønner det riktig? Ja, de har vært veldig gode. De har enda ikke tapt. De har 6 strake I serien, og 2 I cupen også. Du har spilt sammen med mange av disse gutta her tidligere. Du var vel 8 år I Alta? Ja, jeg kjenner klubben ut og inn egentlig. Jeg en god del av de spillerne som der nå. Og hvordan skal vi stjæle de 3 poengene fra oss? Vi får vel si storfavoritten Alta da? Ja, de nok favoritt. Det burde vi må parkere bussen foran målet, så vi har sjans der. Det er såpass også? Nei, vi får se. Artig sin sjans. Vi skal spille først, så vi får se. Så det vel sånn at du kjenner jo både klubben og du kjenner mange av spillere og har kanskje gitt noen tips til Kai-Erik nå foran kampen nå? Ja, pratet masse med Kai-Erik den siste uka egentlig, mer enn normalt. Så vi har en god plan? Ja. Er det sånn at du har tenkt å invitere noen av de gutta hjemme på middag sånn etter kampen og feire seier for Gjøvik FF, eller er det? Ja, hvis vi vinner så kanskje gjør det. Så da spanner du I følelse? Det absolutt. Ja. Eller Mjøsørøt, kanskje? Ja, kanskje enda bedre det. Ja. Mjøsørøtten bedre enn det du får opp I Alta, eller? Nei. Dessverre. Laksen I Alta bedre. Ja, det det. Ja. Tips fra kampen, da? Jeg tror det blir en tett og jevn kamp, og vi drar inn en knepen 1-0-seier. Og fortjent.